med på det akkurat nå polacken som snart skal hoppe I denne gigantiske bakken. Ja, han flyr langt her polacken. Han lander rundt 220 meter. Var fornøyd med det. Han setter ny personlig rekord han. Ganske klart også ser det ut til 219,5 på polacken. Ja, der snudde plutselig vinden og kom mer rett imot og han har en avsats høyere enn det de startet med og fikk en fin mulighet til å sette ny personlig rekord og det klarte han fint. 17,5 og 2 ganger 18 vinden avsatskompensasjon her blir trukket 25,8 poeng. Han går inn 11.